kan Senterpartiet sitte i en regjering på Rødt sin nåde? Et knallrødgrønt samarbeid? Vidar Helgesen vil gjerne fortsette i regjering, så Senterpartiet slipper å ta det valget. Vil klimameldingen kunne hjelpe med det når velgerne får se den? Velkommen til Politisk kvarter, klima- og miljøminister Vidar Helgesen fra Høyre. Takk for det. I dag legger du fram klimameldingen der regjeringen forteller hvor store utslipp som må kuttes i Norge innen 2030. Det er 13 år til, og hvordan det kan gjøres. Og de som håpet at dere ville gå løs på olje- og gassektoren blir vel ikke overraskende skuffet, for her er det fremdeles EUs kvotesystem som skal styre dette. Men alt det andre, transport, bygg og landbruk, det er her dere skal få ned utslippene. Og hvor mye anslår dere at det må kuttes innen 2030? Det vi gjør med denne strategien, det er å legge opp til en grønn omstilling av Norge. Og i det ligger også at klimagassutslippene skal ned. Det følger av Parisavtalen, og det følger av det samarbeidet vi skal ha med EU og våre nasjonale mål. Og vi legger opp til, vi anslår at det totale gapet som vi må kutte i utslipp frem til 2030 er rundt 30 millioner tonn. Vi kan bruke EUs kvotesystem og kvoter derfra til å dekke mellom 5 og 11 av de tonnene. Og så viser vi at Og det velger dere å gjøre. Dere skriver at vi kjøper maks med kvoter. Det velger vi å gjøre fordi vi kan bruke kvoter fra kvotesystemet til å dekke noe av disse utslippsforpliktelsene. Men så viser vi også at den politikken vi har, pluss kostnadseffektive klimatiltak utover det, kan dekke opp to tredjedeler av utslippsforpliktelsen. Så det betyr at dette er en strategi for å gjøre en betydelig innsats hjemme, en hovedvekt på den jobben som må gjøres hjemme. Og det er også, som sagt, fordi vi skal omstille Norge til et lavutslippssamfunn i 2050, og da må den jobben påbegynnes. Det vil si, den har allerede blitt påbegynt, for vi har mye offensiv klimapolitikk som regjeringen og samarbeidspartiene har slått sammen om i disse fire årene. Transportsektoren har de største utslippene, og hvordan mener dere vi skal klare store kutt her? Vi har jo for ikke så lenge siden fått en enighet om Nasjonal transportplan. Der har vi en rekke måltall for transportsektoren. Vi sier at i 2025 så skal det ikke selges nye fossilbiler. Vi har måltall om at bybusser skal være utslippsfrie i 2025. At for eksempel halvparten av nye lastebiler i 2030 skal være elektrifisert eller hydrogen. Mye av dette vil jo avhenge av teknologiutviklingen, men den utviklingen vi ser i teknologien, den omstillingen som allerede er i full gang i transportsektoren og i energisektoren, den vil bidra til at vi når disse målene og klarer med våre høye ambisjoner å nå 2030-målet sammen med EU. Hvem har forkjørsrett, Nasjonal transportplan eller klimamålene? For i Nasjonal transportplan skal det bygges ganske mye vei. Ja, men det er en rekordsatsing også på jernbane. Vi har et nullvekstmål for biltrafikk i de store byene, som for eksempel Oslo gjennom et høyere sentrumsarbeid nådde de siste 10 årene. Vi har en veldig offensiv klimapolitikk allerede i Nasjonal transportplan, og den viderefører vi her. Og det er den som ligger til grunn for at vi kan slå fast at vi har et arbeidsmål for kutt i transportsektoren på 35-40% for 2030. Men det er fremdeles flest bruktbiler, vel? Og disse, hvis du kjøper en ny elbil, så blir det en bensinbil som blir en bruktbil. Og de er i flertall fremdeles. Ja, vi kommer ikke til å forby bensinbiler. Vi kommer ikke til å legge hovedvekten her på restriktive tiltak som skal gjøre hverdagen vanskeligere for folk. Vi er opptatt av at vi skal stimulere teknologiutvikling. Det er ingen land i verden som har en mer offensiv politikk for å elektrifisere bilflåten enn det Norge har. Og den gjør store fremskritt. Men du er avhengig av en veldig rask utskiftningstakt der, er du ikke det? Og du lener deg på teknologien og håper mer enn du har virkemidler til å nå målet? Nei, vi har en politikk for å få teknologiskiftet til å gå raskere, og vi har ny politikk som er vedtatt i forbindelse med Nasjonal transportplan, som kommer til å ta oss enda lenger. Og så sier vi at det er usikkerhet både om tempo i teknologiutviklingen, om effekten av ulike utslippstiltak. Men vi har en strategi nå som viser at vi har
flere tiltak å spille på. Vi kan overoppfylle målene om alle tiltakene settes inn. Og det betyr at vi har ting å spille på frem mot 2030. Og det en veldig glad beskjed i denne meldingen. 2030-målene ikke et luftslott, det noe vi har en politikk for å nå i den politikken regjeringen og samarbeidspartiene står sammen om. Du sier dere ønsker å kutte hjemme i Norge, men så begynte vi med å si at dere kjøper maks antall kvoter som dere får lov til i inngangen til dette nye systemet. Og så skriver dere at hvis det viser seg da blir vanskelig å kutte nok her hjemme, sitat, dersom det blir nødvendig og viser seg å være kostnadseffektivt, legger regjeringen opp til at Norge også skal kunne benytte fleksibilitet i form av direkte kjøp av utslippsenheter fra andre land. Så også for landbruk og transport kommer dere til å kjøpe så mange klimakvoter dere bare kan, hvis muligheten byr seg. Nei, det vi sier at vi har politikk for å kutte opp til 35 millioner tonn hjemme. Behovet vårt for å kutte kan bli 20-25. Men så sier vi også at det stor usikkerhet. Du sa selv at det 13 år til 2030. Det mange usikkerhetsfaktorer. Da det viktig å ha en fleksibel strategi. Men den politikken vi allerede har vedtatt kan altså ta oss til målet. Skulle utviklingen bli annerledes, skulle utslippseffektene bli svakere, skulle teknologiutviklingen bli langsommere, hvilket jeg ikke tror, så har vi også muligheten til å bruke de fleksible mekanismene som kommer i det europeiske området. Men den fleksibiliteten vi i dag vet om og kan være sikre på, det nettopp den vi her sier at vi bruker. Men hvis det uvesentlig hvor uvesentlig for klima om kuttene kommer i Norge eller et annet sted, så er nasjonale mål ganske meningsløse? Nei, det det ikke. Det helt riktig at det faktisk uten betydning for klima om kuttene tas i Norge eller i Romania eller i Polen. Men det ikke uten betydning for Norge. Hele verden beveger seg i grønnere retning. Vi ser en kjempesatsning på fornybar energi, på lavutslippsteknologi, på lavutslipp i transportsektoren. Men da blir det meningsløst å kjøpe så mye kvoter hvis det å gjøre andre land grønnere og ikke Norge. Er det ikke en liten målkonflikt der, at hvis du tror på kvoter, at klimautslippene kan komme hvor som helst, da kan vi bare kjøpe oss fri, som noen sier, eller sørge for at utslippene kommer uansett. Hvis du kjøper kvoter, så hindrer du at Norge blir grønt. Det er nettopp det som var mitt poeng. At for klima det samme, men for norsk konkurransekraft i fremtiden, en global konkurranse hvor grønnere teknologi vinner igjennom. Men da det dumt å kjøpe kvoter, da bør vi kutte alt hjemme. Men det derfor vi kutter, legger opp til, og viser at vi kan gjøre en betydelig del av jobben hjemme. Og det derfor vi har en teknologisatsning som ingen land kan matche når det gjelder elektrifisering av bilparken, for eksempel. Okay. Og det derfor vi sier i denne meldingen at dette en omstillingsmelding. Det en melding for omstilling av Norge til et lavutslippssamfunn i 2050, og dette en strategi for hvordan vi skal nå 2030 på veien til 2050. Djevelen ligger i detaljene, som kjent, og de får vi sånn i 11-tida. Takk, Vidar Helgesen. Nå skal vi snakke om hva som skjer hvis klimameldingen og resten av regjeringens politikk ikke faller i smak hos velgerne.